klokka kvart på ti. Kjører ut av Koban. Så får vi se hvor turen går. Jeg regner med at vi I hvert fall kommer oss ned til Guatemala City-området. Temperaturen lam. Ligger på 20 blank. Guatemala City. Da ble det ikke stopp I Guatemala City allikevel for å fikse sykkelen til Jan. Da kjører vi videre ned til Antigua. Den ligger rett på utsiden. Jeg har bare et par mil igjen nå. Der blir vi sikkert fart I dag. Så får vi plukke syklene litt ifra hverandre der nede. Sykkelen min hadde litt antydning til det samme som det jeg hadde oppe I Arizona. At motoren kutter. I noen sekunder. Og det skjedde når vi kjørte ut av Guatemala City. Og vi da hadde hatt litt køkjøring en stund. Gjør man I Guatemala. Velger den delen av veien som kjørbar.
Today it is 5 months since I landed in Anchorage. And since you prognose everything better than me in Spanish, what is the name of the lake and the city we are in? We're in Lago Atitlan, in the town of Panajachel. It's a nice place. I think we're going to stay here at least for one more day. See tomorrow what's happening. Sooner or later we have to hit Honduras and go down to Nicaragua. We have to be there the 27th, latest, yes. Yeah, 26, 25, something like that. Yeah. Ciao. Tipper det en plass imellom 20 og 50 kilometer en eller annen plass.